Ja, i kveld skal vi lese fra 5. Mosebok, fra kapittel 22. Og før vi gjør det, så vil vi be. Ja, himmelske Far, så takker vi for at du innbyr oss til bryllup i himmelen. Og vi takker deg også, Herre, for at du har ordnet med en bryllupsdrakt som skjuler eller tar bort all vår synd, alle våre mangler, all vår skam. Så vi står hellige og rene og ulastelige for ditt åsyn. Og Jesus, så takker vi for at denne drakten, den varer livet ut og livet inn i himmelen. Og nå ber vi, Herre, sign oss for ditt navns skyld. Amen. Ja, 5. Mosebok 22, vers 11. Der står det i Jesu navn: Du skal ikke gå med klær av ulikt tøy, ull og lin sammen. Vi skal lese det en gang til. Du skal ikke gå med klær av ulikt tøy, ull og lin sammen. Amen. Jeg vet ikke hva du tenker når du hører denne teksten. Ikke gå med klær, Gud forbyr mennesker å ikke gå med klær som er av ulikt tøy. Du skal altså ha én kjortel, en drakt av enten ull eller lin, eller om det var noe annet. Et påbud og forbud. Det er jo, når vi leser Gammeltestamentet, så ser vi jo at det er mye i Gammeltestamentet som er litt underlig for oss. Vi leser om mat, ikke sant? Om uren mat og ren mat. Vi leser om renselsesritualer. Har du blitt skitten ved å komme nær et lik, for eksempel, så finnes det et renselsesritual som du må gjennom. Mange, mange forskjellige renselsesritualer. Og alle disse renselsesritualene taler jo om at du må være ren for å ha med Gud å gjøre. Du må være ren. Slik taler egentlig alt i Gammeltestamentet. Det har en dypere mening, og det taler om Kristus. Hva tror du Gud mener? Tror du at Gud mener bare det at du skal gå med én kledning på deg, bare, av enten ull eller lin? Tror du det har noe å si for Gud? Om du skulle gå både med ull og bomull eller lin eller hva det måtte være, tror du det har noe å si for Gud? Nei, slettes ikke. Det har jo ikke det. Paulus, han siterer fra 5. Mosebok 25,4. Og der sier Gud det at du skal ikke binde munnen på oksen som går og tresker. Ja, så jødene gjorde ikke det. Skulle i hvert fall ikke gjøre det. Så spør Paulus i 1. Korinterne 9. Er det oksene som ligger Gud på hjertet, sier han? Har Gud omsorg for oksene når de går og tresker kornet? Langt ifra, sier han. Det er for vår skyld det står skrevet. Og så bruker Paulus det og sier at det er slik at den som forkynner evangeliet, han skal leve av evangeliet. Slik at vi ser at det har en dypere mening. Hva er det da Gud vil si til deg og meg med dette verset? Du skal ikke gå med klær av ulikt tøy, ull og lin sammen.
Det har en dypere mening. Det har det. Det er jo Moses som skriver dette, og vi kan vel ta med det, disse to henvisningene, ene fra Lukas 24. Lukas 24, der sier Jesus i vers 27, «Og Jesus begynte fra Moses og alle profetene, og utla for dem i alle skriftene det som er skrevet om ham.» Også Moses har også skrevet om ham. Det er altså Mosebøkene handler egentlig om Kristus. Og vi kan gå til Johannes evangeliet kapittel 5 og se i vers 46. Så sier Jesus, «Hadde dere trodd Moses, da hadde dere trodd meg, for det er om meg han har skrevet.» Det er underlig. Alle disse forbildene og ritualene, disse påbudene og forbudene, ja, til og med de 10 bud, ikke sant, taler jo egentlig om Jesus. Gjør det. Hva du Gud vil si til deg og meg gjennom dette lille, enkle verset? Jo, Gud vil si det at skal du stå for Gud, så må du stå i bare én kledning. Det passer veldig godt med det vi hørte til åpning. Skal du stå for Gud og ha med Gud å gjøre, og leve i samfunn med Gud, så må du ha bare én kledning på deg. Ikke noe blanding. Tenk det. Det sier Gud. Slik at når jødene gikk i en kledning, så skulle denne kledningen minne dem om en annen kledning. Ja. Om at det må være en ren og en hel ekte kledning som de må ha for å stå for Gud. Vi skal ta med litt fra Hebreerbrevet kapittel 9. Der skriver forfatteren av brevet, han skriver der fra vers 1, og så sier han, «Nå vel, så hadde den første pakt sine forskrifter for gudstjenesten og for sin jordiske helligdom. Og den jordiske helligdom, det er tabernaklet.» Og så begynner han forfatteren å si i vers 2, det ble laget et telt, det var lysestake, det var bordet med skuebrødene. Vi går til vers 4, det var et røkofferalter, egentlig er et røkofferkar av gull. Paktens ark, en gullkrukke med manna og Arons stav. Vi går til vers 5. Ja, paktens tavler også. Og over i vers 5 så står det nådestolen. Og ja, og så har vi da i vers 9 så står det «Dette er et bilde», står det. Tabernakelet, og vi kan også si tempelet som Salomo bygde, er en forskrift. Det er et bilde inntil nåværende tid. Og derfor så bæres det frem gaver og slaktoffer. Og så kommer vers 10. Som dog ikke makter å gjøre den fullkommen etter samvittigheten som tjener Gud. Det gamle testamentets forordninger med tabernakelet, med offertjenesten, med offerdyrene og ypperstepresten, med renselsesritualene, eller hva det måtte være, det maktet ikke å gjøre noen av disse som gjorde dette fullkomne for Gud.
Nei, men alt dette var et bilde inntil en viss tid. Det talte om en annen som skulle komme. Alle disse forbildene. Og det er veldig underlig, ikke sant, å nevne både kobberormen og mannen. Vi ser så klart at det er tydelige bilder på Kristus. Men så leser vi videre fra vers 10 i Hebreerne 9. Men som bare, og så hør, sammen med mat og drikke og alle slags tvetninger, det er renselsesseremonier, så sier han, er kjødelige forskrifter pålagt inntil tiden kom til å sette alt i rette skikk. Tenk det. Er ikke det underlig? Alt det Gamle Testamentet taler, får vi lese her, det er bare kjødelige, jordiske ting. Teltet, tabernaklet, nådestolen, offerdyrene, var bare jordiske ting alt sammen. Det var bilder, og så var det kjødelige forskrifter pålagt inntil tiden kom til å sette alt i rette skikk, og det var når Kristus kom. Da Kristus kom, så var det for å oppfylle alt dette. Alt dette for å bli til frelse for syndere. I Hebreerne 10 så ser vi det at det står, for da loven bare har en skygge. Loven er bare en skygge av de kommende goder. Altså Gamle Testamentets forordninger, det har bare en skygge av de kommende goder, men ikke selve tingen, ikke bildet av selve tingene. Slik også her, med dette verset som vi leste, med denne drakten, som ikke skulle være av to forskjellige slags materialer, den skulle være av en. Da skal vi ta med et vers fra 2. Korinterne 3:14. Og der står det, men deres sinn er blitt forherdet, for like til denne dag blir det samme dekke liggende når de leser den gamle pakt. Og så hør, uten at det blir åpenbaret at den oppheves i Kristus. Er ikke det svært? Det er svært. Når jødene leser Gamle Testamentet i dag, og vi holder disse forordningene med uren mat og ren mat, og med dette med kledning, at den skulle ikke gå med to slag, støy, og alle disse seremoniene som vi leser om i Gamle Testamentet, så er det ikke fordi at de er gudfryktige, men det er fordi de er forherdet. De er forherdet. Tenk det. For, som vi leste her, det blir dem ikke åpenbaret når de leser dette, at alt dette er opphevet. Alle seremoniene, tempeltjenesten, renselsesritualer, dette med mat, uren mat og ren mat, og dette med disse klærne, at den skal gå bare med klær av ett slag. Det er opphevet. Det gjelder ikke lenger. Allikevel så taler det til deg og meg om vi ser Kristus her. Akkurat som på kobberormen, ikke sant? Så ser vi Kristus. Med mannen, så ser vi Kristus. Ved stedfortrederen, ja, vi ser det at det er ikke mannen slik i seg selv og kobberormen i seg selv, men de er et bilde på noe som skal komme.
Og sånn er det også med dette verset som vi leste. Ypperstepresten, han kunne gå, og han skulle gå. Han strakk, leser vi i 2. Mosebok 28, at den er laget av lin og av ull. Men for deg og meg, så står det at vi skal ikke gå med klær av ulikt tøy, ull og lin. Dette peker for deg og meg at det finnes to slags drakter. Men for Gud gjelder bare én drakt. Og denne drakten som gjelder for Gud, jeg synes å se det så klart, når etter syndefallet, så kjente Adam og Eva på dommen, sin nakenhet, skam overfor Gud. Og de kunne ikke møte Gud slik som de var. Og så heftet de fikenblad opp om seg. De trodde det at disse fikenbladene som de heftet opp om seg, skulle være nok til å skjule deres nakenhet, skam overfor Gud. Og så ser du og jeg i skriften at det var ikke det. Nei, du, jeg ser det at det står at Gud lagde to kjortler. En til Adam og en til Eva, og kledde dem med. Og det skulle være en heldekkende kjortel. Her har vi det igjen. Hva sier dette meg? Jo, det sier meg at den drakt som jeg står i for Gud, den består ikke av Guds nåde og av mine gode gjerninger. Nei, den skal bestå av bare det ene. Tenk det. Tenk for et vitnesbyrd det var for jødene om de så Kristus og fikk gå i denne drakten som var bare av ett tøy, og som minte dem om han som skulle komme. For da går vi til Romerne 3, ikke sant? Og så ser vi der at det står: nå er Guds rettferdighet som loven og profetene vitner om. Ja, ofringene vitner at Gud tåler ikke synd. Renselsesritualene vitner, som vi sa, at du må være ren for å stå for Gud. De ti bud vitner om den renhet du må ha i hjertet, hvor fullkomne gjerninger du må ha for å stå for Gud. Ja, loven og profetene vitner om Guds rettferdighet. Det er det. Og det er den samme rettferdighet du og jeg må ha for å stå for Gud. Og så sier Paulus her: nå er Guds rettferdighet som loven og profetene vitner om, åpenbaret uten loven. Tenk deg også at den rettferdighet som du og jeg trenger for å stå for Gud, og bli stående både her i livet og i dommen, og inn i himmelen, den rettferdighet, den er nå åpenbaret uten et eneste bud og krav, forbud og påbud. Den er åpenbart uten loven. Og så kommer forklaringen i neste vers. Det vil si Guds rettferdighet igjen. Ved troen på Jesus Kristus. Tenk det, slik taler Bibelen. Bibelen taler ikke om Guds rettferdighet ved eget strev og gode gjerninger. Nei, for det har du ikke. For Gud stiller så strenge krav til det å være fullkommen og gjøre fullkomne og gode gjerninger, at det er ikke et eneste menneske som er i stand til det. Fordi jeg har et ondt hjerte, og et ondt tre kan ikke bære god frukt. Og så hør. Det vil si også Guds rettferdighet ved troen på Jesus Kristus
For alle, står det. For alle syndere. Det står ikke bare for de gudfryktige. Nei. Det står ikke for de som får det til. For de som angrer rett. For de som har et fint liv. Men det står for alle. Og da er det for alle. Ja, til og med for Judas. Det er for alle. Ja. Peters fall var vel ikke noe større, noe mindre enn Judas sitt fall. Når Peter sto og banna på at han ikke kjente Jesus. Det var egentlig samme synd. Bare det at for Judas så ble det ingen omvendelse. Mens i Peters liv så ble det til omvendelse. Jesus prøvde på Judas. Venn, sa han. Hvorfor er du her? Han prøvde å stanse opp til ransakelse. Hva du gjør for noe? Hvorfor er du her? Men Judas ville ikke. Det var for Judas også. Det er for deg også. Det står for alle, og så står det så fint over alle som tror. Det står ikke alle som gjør. Er ikke det underlig? Vi skulle tro at det sto det, at Guds rettferdighet ved troen på Jesus Kristus for alle og over alle som gjør. Leser i Bibelen og ber og omvender seg og en med det andre, så står ikke det. Nei, over alle som tror. Her hører vi også om Guds rettferdighet som er skaffet til veie ved Jesus Kristus. Det er ikke et eneste bud og krav igjen som stilles til deg og meg, som du og jeg må gjøre for å få del i denne rettferdighet, i Guds rettferdighet. Og bli like rettferdig som Gud er. Det er ikke et eneste krav. Men alt gis deg i Jesus Kristus. Og så er det over deg. Det er over deg som en drakt som Gud, som Jesaja sier, han har kledd meg i frelsens rettferdighetsdrakt. Han har gjort det. Tenk det. Og det er det dette lille verset fra 5. Mosebok skal minne deg og meg om, at den rettferdighet, den drakt som du og jeg må ha, det er ikke en drakt som er blandet med Guds nåde, også at jeg gjør så godt jeg kan. Eller at jeg gjør så godt jeg kan, jeg omvender meg, og jeg lever et kristelig liv, og jeg leser litt, og jeg ber litt, og så er det Guds nåde forresten. Nei, da går du rett til helvete. Det er den sikreste veien til helvete. Ja. Nei, sier skriften, det finnes bare én drakt. Det finnes bare én. Ja. Så når vi nevnte på jøden, ikke sant, når han gikk der, så skulle det, i dagliglivet, så skulle denne drakten minne han om den drakten som Gud skulle skaffe ham. Denne Guds rettferdighetsdrakt, den er fullkommen. Så skulle han få lov til å se Kristus. Og se Kristus og regne med Kristus. Og vite at det, til min frelse hører ikke mine gjerninger med. Ikke noe i mitt liv. Det er ikke noen ting. Paulus sier, alt har jeg akta for tap. Paulus hadde så mange ting, ikke sant? Han var omskåret. Han var en fariser. Han ledde til loven ulastelig. Han ba 3 ganger om dagen. Han fasta 2 ganger i uka. Han hadde alt, pluss Guds nåde. Og så hadde han ingen Guds rettferdighet. Det var et selvbedrag. I møte med Jesus så ble alt det han hadde synd. For det var ikke fullkomment. Jeg lidde tap på alt. Han hadde ingenting.
Han var som Abraham, som måtte bli rettferdiggjort. Som det står i Romerne 4, ikke sant? Abraham trodde på han som kunne rettferdiggjøre den ugudelige. Sånn er det. Tenk det. Ja. Så jøden som gikk i denne drakta, så skulle det minne han om denne drakten som Gud skulle ordne med. Vet du hvordan jødene forstod det? Jo, de aller, aller fleste, de forstod denne forskrift akkurat som med de andre forskriftene. Når de hadde syndet, så tok de ut et dyr, ikke sant, og gikk til ypperstepresten og offret. Og så offret ypperstepresten og sa, nå er dine synder sonet. Og så gikk de hjem igjen. De så ikke Kristus. Men nå hadde de gjort en gjerning. De hadde gjort det som Gud sa. Det ble en lovgjerning. De så ikke Kristus. Men det ble en lovgjerning som de gjorde. Og når de hadde gjort dette som Gud hadde sagt, ja, nå har jeg gjort det Gud har sagt. Nå har jeg fred. Så var det selvbedrag. Forferdelig selvbedrag. De så ikke Kristus. Derfor så må vi spørre, hvordan er det med deg? Ser du Kristus? Ser du Kristus? Eller ser du at du har det, og du har det, og du har bestemt deg, og du tror, og du blir regnet med av de andre, ikke sant? Og så har du Guds nåde. Ser du ikke at det er en drakt som er blandet med både deg og nåden? Det er flere slags tøy. Det sier Gud. Nei, sier Gud. Nei, det er bare én. Vi skal gå til Galaterbrevet, for der også står det litt om dette. Så skal du høre fra Galaterne 3. At ingen blir rettferdiggjort for Gud ved loven er åpenbaret. Vet du det? Vet du det? Vel, du vet det sikkert i hodet, men vet du det i hjertet ditt? Gud sier, det er åpenbart for alle, egentlig, at intet menneske blir rettferdig for Gud ved å leve så godt det kan etter loven, de 10 bud. Ja, hvordan da? Jo, det står svar, for det står skrevet, den rettferdige, hvem er det? Det er den som tror. Den rettferdige er ikke den som gjør og som har gjerninger. Tykker seg å ha det, men den rettferdige ved tro skal han leve, det er den som har tro. Tro på Kristus, det er den rettferdige. Og så hør neste vers. Men loven har ikke noe med troen å gjøre. Tenk det. Ja. Og hvor jeg surrer og rører. Ja. Igjen og igjen og igjen. Jeg blander sammen lov og evangelium i mitt hjerte og i mine tanker. Så får jeg lov til å lese Guds ord og høre, nei, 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 nei. Frelsen består ikke at jeg skal gjøre, og at jeg skal ha noe. Og så Guds nåde på det som mangler. Loven har ikke noe med troen å gjøre. Det betyr det at i loven, ja, vi tar det først, i evangeliet, er det ingen lov, krav og bud og forskrift som du og jeg må oppfylle. Nei, det er ikke det. Og det betyr også det at i evangeliet, i loven, finnes det ikke noe evangelium.
Loven står der separert, og evangeliet står der. Du skal ikke blande de sammen, slik som fariserne gjorde. Det ligger så lett, det ligger så latent, dag for dag, for dag, for dag. Derfor er du avhengig av å høre Guds ord, ikke sant, igjen og igjen, for å høre dette, at det er ikke en sammenblanding. Det er enten eller. Enten eller. Tenk du, det er ingen lov i troen. For troen er en Guds gave. Det er en tillit som Guds ord skaper i meg til Kristus Jesus. At han har gjort alt. Han har gjort alt. Loven har ingenting med troen å gjøre når det gjelder hensynet til min frelse, til rettferdiggjørelsen. Så blar vi til Galaterne 5, og der står det, vers 2. Se, jeg, Paulus, sier dere at dersom dere lar dere omskjære, så vil Kristus intet gagne dere. Det ble jo, når jødene tok ved troen, så ble det da spørsmål, må hedningene omskjæres? Og jødene, de fleste, mente jo det da. Det måtte noe mer til enn bare å tro på Jesus. Du måtte også omskjæres. Skal du høre hva Paulus sier? Vers 2 altså. Se, jeg, Paulus, sier dere at dersom dere lar dere omskjære, så vil Kristus intet gagne dere, står det. De ville ha omskjærelsen i tillegg til Guds nåde. Tenk det. Og så er Paulus så krystallklar at vil du ha en gjerning i tillegg til Kristus, så har du ingen nytte og gang av Kristus. Så klar er Paulus. Her ser vi det igjen. Det er enten eller. Det er ikke noen sammenblanding. Det er ikke noen egenrettferdighet, også Guds nåde. Det er én drakt. Vil du ha noe i tillegg til Guds nåde, så gagner ikke Kristus deg noe. Ja, vi leser videre her. Vers 4. Dere er skilt fra Kristus. Dere som vil rettferdiggjøres ved loven. Altså du som vil bli rettferdig for Gud ved din anger, ved din bibellesing, ved ditt gode liv, ved at ikke du lever i synd. Og kanskje du har noe annet du sliter å tenke på. At du skulle vært annerledes, din anger, eller ja, hva det må være. Du som vil ha noe i tillegg til Kristus. Så sier Paulus, du er skilt ifra Kristus. Tenk det. Tenk at frelsen er så av nåde. Så helt utenfor meg. Tenk det. Og dette skulle jødene få lov til å gå og se på hver eneste dag, ikke sant? For et vitnesbyrd på denne drakten sin. Men så de ikke Kristus. De så bare det at jeg går i denne drakta slik som Gud har sagt. Jeg går ikke i både ull og lin. Og så ble det en lovgjerning. Og så var de under Guds dom. Kristus gagnet dem ingenting. Og det har jeg lyst til å si til deg også. Hvis du vil ha noe i tillegg, samme hva det må være. Det kan være så sant og rett og godt. Ja, det kan det. Så sant og rett og godt som bare det. Men vil du ha det som et tillegg, pluss i tillegg til Kristus, så gagner Kristus deg ingenting.
Du er skilt fra Kristus. Dere som vil rettferdiggjøres ved loven, dere er falt ut av nåden. Hører du ikke hvor klar Paulus er? Han er så klar at du kan bli overrasket. Ja, han blir overrasket. Er det virkelig slik? Ja, fordi det er av nåde. Frelsen er av nåde fra først til sist. Og Gud deler ikke denne sin ære med noen annen. Så er det fra begynnelse til slutt, så er det altså slik at det er Gud alene som skal ha æren. Ja. Kristi drakt. Jesus har oppfylt de 10 bud. Vi sa det innledningsvis, at de 10 bud taler om Jesus, taler om Gud og taler om Jesus. Ja. At Jesus oppfyller de 10 bud og har Guds rettferdighet. Ja. Og så er den rettferdighet til meg. Og da er det som Luther sier, du kan lese de 10 bud. Du som tror på Kristus, også kan du si, dette er meg. Denne rettferdighet, den har jeg. Ikke i meg, men jeg har den i Kristus. Da forstår du loven rett. Ja, da forstår du den rett. Da forstår du Gamle Testamentet rett. Når du ser Kristus, og ikke deg. Ja. Slik er det når du blir frelst, så er det slik. Aldeles av bare nåde. Og så er det slik hver eneste dag, livet ut av bare nåde. Sånn har Gud ordnet det. Og hadde ikke Gud ordnet det slik, så kunne ingen av oss bli frelst. For krevde Gud en liten ting av deg og meg, som du og jeg måtte ha, i tillegg, som en liten ting, og det var bare en liten ting, så måtte den tingen være fullkommen. Men har du noe som er fullkomment for Gud? Nei, det er ingen som har det. Ja. Ingen har det. Det er av nåde. Så skal du også få lov til å tenke på, du som har kommet til tro på Jesus, så skal du få lov å ta med dette verset i din hverdag og vite det at Gud vil ikke se noe annet enn bare én drakt av ett tøystykke. Og det er Guds rettferdighet i mitt liv. Så skal jeg få lov til å, med mine synder, ja, jeg skal få lov til å bekjenne dem. Jeg skal få lov til å tro nåden. Og så har han kledd meg, og så får jeg lov til å gå og vite at min drakt, den består bare av én ting, og det er av Jesu Kristi rettferdighetsdrakt, som er Guds rettferdighet. Noe annet vil ikke Gud kjennes ved. Og som vi hørte, har jeg ikke denne drakten, så blir jeg kastet ut av himmelen. Jeg kommer ikke inn. Men har jeg drakten, så kommer jeg inn. For Gud kjennes ved sin rettferdighet. Ja, før jeg setter meg, så vil jeg si det at dette er ordnet for deg. Jeg nevnte det i går, at Gud har bygget Sion, og så frelsen. Dette har Gud ordnet for syndere, slik at du kan bli frelst. Ikke på din egen grunn, men du blir frelst på det Kristus har gjort. Ja, derfor, vend deg til han i din nød, og ta imot ordet om han.
så får du alt hans, og det blir ditt.